Vi skal bakke kjeks, nonstop og smarties. Jeg har fått beskjed om å gjøre matlaging mer interessant. Der ble det sukker utover hele gulvet. Kjempebra. Så da tenkte jeg, ok, vi mekker en stående matlagingsvideo. Hvordan klarer folk å knuse egget ved en hånd? Fordi da blir det mer bevegelse, og I like to move it, move it. Vi trenger en visp. Oppi her det smør, brun sukker og et egg. Nå også 120 gram med mel, havremel for å være helt eksakt, 25 gram kakao, en spiseskje vaniljesukker, en halv teskje med natron og en klype med salt. Bland dette sammen. Ja, det ble slitsomt å stå. En håndfull med Smarties eller nonstop, og vend det inn i røra. Når det er blandet sammen, skal vi sette det i fryseren i 15 minutter. Ta en og en spiseskje med deig og rull til kuler. Press så på nonstop eller Smarties rundt omkring på deigkulene. Se så søte! Og da skal de stekes. De skal stekes på midterste rille i 15-20 minutter. 175 grader over og under varme. Ta-da! Se så fine og fargerike. Hvis Tivoli hadde vært en kjeks, så tror jeg dette hadde vært den. Prøv du også da vel!